vi tar størrelsen her, og så ser vi det at jeg har sett proporsjonene der, så må jeg få til nesa her. Ja, stygg nesa, det må jeg få fram. Ja, det fin. Og så skal vi ha litt høyere hår her, ser jeg. Det er veldig artig å være med i en sånn prosess og se hvordan han jobber. Det blir full size. Vil du ligge nå? Hva er det som har skjedd seg i speilet? Det er den der humoren som jeg er svak for, altså. 3 måneder, så er jeg ferdig. 3 måneder? Bare... Hvor mange timer om dagen kommer du til å tenke på Northug nå fremmer? Ja, 4 timer hver dag. Han er jo den største idrettshelten i moderne tid. Ja, passer bra med rundt hester, uten å skal si noe mer om det.